Se om du får noen superrull nå. Kan vi se. Ja da, ja da. Nå har du superrull. Nå er du litt mer forberedt for neste boss. Ja, bra. Det er jo da han du begynte på forrige gang. Ja, det stemmer det, den dritten der nede. Capper Demon. Hvordan var det å komme dit igjen? Du må opp igjen? Ja. Det er ikke noe mer her nede. For så vidt, men vi driter i det vi. Ja, når er det du skal dit? Si det. Jeg vil vel egentlig kanskje si et. For nå har vi jo fått vite, ikke sant, at du ringte denne bjellen når du drepte gargoylesene. Og planen nå er at vi skal gå og finne bjellen nummer to, ikke sant? Det var det vi fikk fortalt. Sånn. Hadde vært veldig kjedelig å døpe han etter å ha tatt Pavel. Så etter vi har ringt bjellen nummer to, så tror jeg kanskje vi kan tenke på å gå noe dit. Ok, men er det hvor? Jeg husker ikke hvor. You're going up! Opp her? Ja. Okay. Nei, det blir feil. Ja, det blir det jo. Det blir jo det. Du skal nesten helt tilbake til bonfire. Du kan egentlig nesten bruke en hummerbong. Ja, husker du der hvor de to dudesene som er økser venter? Og så kommer han ene jævlen med skjold løpende på den brua med firebombs. Ja. Det er der. Så du kan vel egentlig bare hjemmevei beinet. Ta en hjemmevei, for du har twin. Ok, bruk en sånn. Ja, bruk en twin. Ja. Bruk en twin? Ja. Mm-hmm. Da ser du opp i venstre hjørne da. Ja. Yeah. Så da kan vi gjøre det med at du reverse humanity, og så gjør du bonfire ditt pimpt. Ok, reverse humanity på, gjør det på bonfire? Ja. Ja, men vi kan jo, ja. Reverse hollowing? Yes. Og så Kindle. Sitte og lese litt på Kindlen din. Litt Amazon Kindle. Ja. Er det et Amazon-produkt? Er ikke det? Er det? Lurer på det, ja. Nei, så Kindle? Ja. Mhm. Offer humanity and kindle the flame. For nå har du 10 estus. Flame. Det er greit. Det er flame. Level up. Ha, fordi vi er flere. For å slås mot en Capra igjen og bisseloven hans. Her kommer jeg til å dømme over. Capra er, som jeg nevnte tidligere, han er en av de som bare direkte unfair bossene i spillet. Jeg synes det er en dårlig bossfight. Enig. Fordi det er nok sikkert litt med vilje også, at sånn, nå får du en bossfight med to tokens i et trangt lite rom. Mm. Bare for å gi deg den klaus-følelsen. Nå er du ikke klaustrofobisk, så blir du pokker meg det når du slåss mot en Capra-demon. Det her er alle disse assassins her, du vet. Ja, du skal ha noen bikkje. Ja, kommer din, kommer din. Har du gått til høyre? Ja, da var det... Ja. Det trenger jeg vel ikke gjøre han, eller? Nei, det var... Der tror jeg det endte alt. Åpnet vi opp for han... Nei, det har vi ikke gjort. Nei, kan vi gjøre det jo. Å, ja, perfekt. Sett deg fast der. For vi jobber ikke, oi. Å, ja. Han vil ikke. Jeg bestemte meg for å ha super armor akkurat i det øyeblikket der. Bikkjer i Soulsborne er helvete incarnate, rett og slett. Det er, altså, jeg hører Miyazaki bare knegger i bakgrunnen hver gang noen må slåss mot en bikkje. Somebody, anybody, help me. Unlock the door. Damn, I'm finished. I'm finished. How did this ever happen? Eid! It's locked. Nei, pokkeren. Kan du, kan... Da tror jeg faktisk kanskje du må ha den der residential key allikevel da, for han... Ja, det må du kanskje. Du kan ikke slå opp døra? Nei. Nei. Shit. Ja, får jeg bare komme på han. Ja, han er ikke viktig for deg, for spoiler alert, han selger spells. Alright. Men for å liksom... Wrap the story together. Går han å komme tilbake for den senere, eventuelt? Ja. Han går jo ikke noe sted. For det som er litt gøy her sånn da, NPC-ene funker her sånn som de gjør i Bloodborne. At hvis du redder noen, så går de til hubben. Mm. Akkurat som katedralen i Bloodborne, så kommer alle folk til å vende til Firelink Shrine. Så du bare kan
Yo, what's up? Så det vel et par bikkjer og noen til, det ikke det? Litt lenger nede her. Ja. Vi kan ta en sånn liten overgang over bossrommet når vi clear. Ja. Jeg skulle til å si det slår meg nå at han optional, men det han ikke. Det jeg ljuger. Han her? Sånn egentlig så hele det stedet her faktisk optional, og den hele zonen vi skal ha til optional. Men det hit du havner når du spiller gjennom første gangen. Så ja, det det. Du må nesten oppleve alt du synes er under. Ja. Det jo the normal path, holdt på å si. Ja. Jeg vet ikke om du husker på den fjellskrenten vi klatret, der hvor det var en sånn kjempedige zombie-drage som bare kula han. Ja. Ja. Det det. Dit er en snarvei til det sted vi skal, men det ikke nybegynnervennlig sted i det hele tatt. Vi tar det. Vi tar det lugn bare, ja. Vi tar det lugn. Der kommer han. Tror det siste. Og vi med deg på, vei, på veien. Ja, just precis. Jeg gillar bajs. Gillar bajs. Ja. Da tror jeg det ikke er den flere. Nei. Ok, hva, så... Hva er det her for en ting? Hva kan det være for en ting? Imponno. Det som... Det men... Nei, dit skal vi, etter vi har vært hos han. Ja. Det er ganske sånn lagt opp sånn sett. Skjønner. Yeah. Capra Demon står jo på bakken og ja. Sleper sverdet sin og sier «You came to the wrong neighborhood», etc., etc. Jesp, jesp. Og så kommer bikkene hans løpende mot deg. Ja. Men hvis du høgger venstresiden nå av veggen, ja. Så er det en trapp rett opp. Ja. Og hvis du står opp på toppen av den trappen litt til høyre, som går liksom helt da, inn til høyre du kan. Ja, til høyre altså for meg når han går opp. Opp liksom. Trappa, ja. Ja. Så skal du være ganske safe der til å deale med bikkene. Ok. Og når da Capra Demon til sjuende og sist kommer løpende etter han nå, opp der, så bare stuper du ned. Ok. Så er det jo safe. Og jeg mener du kan bruke litt sånn semi-havel tactics. Semi? På han. Havel tactics. Blokke og... At du kan både blokke ja, og... Ja, det tror jeg. Trulle. Det bare er jo et helvete å gjøre hvis Rufus og Shredder ja, ja, så du må ta de først. Ja, ta en swig først du. Og du har så mange hatt det. Ja, du kan drekke at dere ser mannen i ånd. Hell yeah. Action boys time. Yes you know. For der. Der. Der kan du stå fint. Oi. Eller ikke. Sa vi. Oh. Oh shit. Åh. Oh. Det var nesten perfekt. Ja. Ha. Skrull av. Men dette får du til. Det er så fort du har blitt kvitt bikkene, så er det ikke verste bossen. Nei, på ingen måte. Så kan du vise den hvor frokosten skulle være i går. Ja. Hello YouTube. Øksebrødren og skjoldmannen. Ja, på nye eventyr. I dag. Veldig kort sesong. Oi, sånn. Oi. Nei, det her går ikke. Gå rundt. Rundt. Og ta en swig på toppen av trappa. Ja. Swig man. Yeah, boy. Swig dishes. Sånn, ja. Ja. Der kukket han. Det var en. Bare take the time with Rue. Yes. Yes, you know. Where is dog? Der er dog! Sånn. Oh shit! Bra! Swig! Rull! Ut! Oh. Og så chug! En til, sånn. Og så ruller du ut, og så tar du det kjempelugn. Her kommer den. Nå kan du lokke om på bossen også. Ja. Her kan du også faktisk komme på nå. Jeg vet ikke om jeg skal... Oi, sånn. Ikke blokk. Jeg husker feil. Run away! Fader, jeg kommer ikke unna! Det er en ganske stor hitbox. Funker ikke høyre, ta venstre. Så der er hvis du ruller rundt nå. Sånn, ja. Sånn. Også, if you can't find the... Oi, den er skummel, men ok. Ja. Sånn, ja. Ja, det var ikke så gærent. Funka det. Oi. Som de sier i sangen. Oi. Han slår noen ganger der, altså.
Det er nesten så jeg burde lure på nå om jeg bare tar den tilbake inn. Jeg var så skummelig i bikkene. Fun fact, dette var den første bossen som fikk meg til å nesten rage quit Dark Souls første gang. Ja, og så vet du hva, hvis det var sånn at jeg ikke visste at det er mulig å komme seg gjennom dette her, det er godt mulig at jeg hadde gitt meg her også. Jeg har jo fått kronisk lemus i evige når jeg blir sint på grunn av Dark Souls. Og det er ikke kødd. Jeg blei så sint på opp til flere steder i Dark Souls at jeg liksom satt og banna svarta nesten skreik for meg selv. Alright. Og etter jeg blei ferdig med Dark Souls, så merkte jeg at sånn som når jeg var i Yharghul og sånn i Bloodborne, og bare disse superbikkene kommer fra ingen steder og body snatchen og sånn, da kjente jeg at jeg blei kjempesint, og da bare oi! Så det har faktisk blitt en prognose nesten. Ok. Jeg er ikke så sikker på om jeg skal opp dit igjen, men nei, jeg tror faktisk du skal drite i det. Okay. Prøv å holde deg litt nede til venstre, så at han stuper etter deg. Ja. For det kommer han til å gjøre. Kommer okay. til å ha det litt opp, og så kaster han seg på. Og da prøver du å rulle til høyre for han. Ja. Og så bare... Jo, men bikkje nå. Jeg tror du bare må veive. Bare veive? Ja, jeg tror det er litt sånn armer og beinboss, dette her. Ja, bare ta det ut så fort som mulig. I'll slice in every direction. If I hit you, that's not my fault. Så rull forbi. Pent. Sånn, ja, bra. Nice. Nice. Veldig nice. Ikke verst. Så kan vi løpe opp i trappa for å hylle, og så ned igjen. Ja. Yeah. Så ned. Og der kan du ta en plunge. Der kunne du snart plunge. Ja, det kunne jeg. Så husk, når den putter den ene sveien den andre hånda, ikke blokk, og ikke når den stuper. Ikke der. Pent. Bra. Du kan se litt hva han gjør når du går opp der. Jeg tror han kommer opp nå. Det har du ikke lyst til. Ja, nei, gå ned. Men det er et eller annet du kan gjøre her, nemlig. Sånn at han kanskje ikke angriper når han detter ned eller et eller annet. Der, nå kan du, der, kan du ta en free hit. Oi. Bra. Jeg tror ikke vi ikke prøver å gjøre det for fancy. Ja, en sånn slag er helt innenfor. Oi, så lenge du har stamina. Kamera er ikke din venn i denne bossfighten. Nei. Det er egentlig camera the bossfight. Det er det. Det var min lyd. Det er ikke egentlig musikk, det er bare publikum som blir overrasket hele tiden. Ikke rulle mer enn unnvendig det. Der stod dem ikke, ja. Chill da. Oi. Oi. Oi, oi, oi. Det ser når han detter der, så får han ikke gjort noe på et par sekunder. Oi. Herregud, så inte. Oi, sånn. Progress? Ja, er det egentlig det? Jeg føler liksom at det ikke går videre her. Det er litt mer progress, men du ruller litt for mye i denne fighten her, merker jeg. Alright. Han, så lenge du bare, hvis du holder blokken opp og bare går liksom rundt han, ja. Prøver hele tiden å ikke bare vente på slaget, altså, men gå med han når han slår, så er det lett å bare stå og delge han i ryggen uten at han får gjort så forferdelig mye tilbake. Ok. Det kan fort bli litt raging her nå, ja, for jeg kjenner at... Du begynner å få nok. Ja, og så... Dette her er litt vanskelig, rett og slett. Ja, du vet jo han ene, han som hadde den der halvebærd-tingen. Han droppet jo bare en stein. Unnskyld, den kom ut av ingen sted. Det viktigste du husker på det er... Gjør jo det, så er du ganske sikker, altså. Jeg har tenkt på dette ganske lenge, og jeg har lyst til å... Jeg er jo så lange nå, sånn... Nå har vi vært sammen i 2 år, og jeg har egentlig bare lyst til å spørre deg om en ting. Jeg er så flau bris. Og det er viktig at ingen av oss lager lyd. Nå er jeg forsiktig. Oi!
Oi, sånn. Nei, da, det går fint. Ja, skal jeg prøve igjen? Ja. Give it a go, if you think you're hard enough. Give it a go, give it a go. I will do it like 1969. Sånn, ja. Det er helt sjukt, altså. Her burde du dobbelt svinge når det er såpass litt liv. Og heal, dobbelt heal. Jeg tror ikke jeg kommer til å klare det her. Jo, bruk trappa igjen. Trappa bedre. It's your time to shine. Nei, jeg trenger i hvert fall 10 forsøk til her, altså. Sånn, ja. Rull opp trappa. Ute på gelendret. Ta en sikkerhetsheal. Kanskje, eller ikke. Jo, kanskje. Oi. Ok. Fordi hvis du får bikkene for seg selv der, så kan du ta dem. Sånn, ja. Slå nå. Heal. Ok, der kan faen jeg ta feil. Der har du tatt begge bikkene. Nå kan du potensielt se når han detter ned der. Nå? Nei, han gikk ned. Han datt ikke ned. Oh, careful! Løp opp, løp opp! Weapon at risk? Oi! Jalla. Jeg trodde det ble restored på Bonfire, så. Ja, du, det, ja. Ja, men jeg har ikke sett Bonfire, kanskje jeg har sett meg der. Hmm. Er det en ting i Dark Souls 1? Det er kanskje ikke. Nå? Kanskje du må ta andre vei? Eller når du sitter ved et Bonfire, da, så får du muligheten til å reparere. Aha. Shit, det var den jeg skulle kjøpt. Repair box. Shit, ja, for det var armor enforcing. Ja, riktig. Yes! Ut i skreven med deg. Takk skal du faen meg ha, Carl. Ja, nei, det er bare hyggelig. Vent da, jeg skal fikse det. Vent da, jeg skal fikse det. Jeg skal fikse det, jeg skal ordne det. Åja. Oh, oi. Det er såpass snart du har lagt, ja. Ja, så det blir ikke noe boss mens han er sånn. Hei. 100. Det hjelper jo heller ikke da at du ikke slår bossen for så mye som du kunne. Så kanskje du skal bytte et våpen for nå. Vi kunne jo, for å gjøre dette litt kjappere. Mhm. Og lettere. Mm. Kan du reparere sverdet først? Ja, det kan du gjøre. Og så bruker jeg det. Det var skikkelig flaks at du kjøpte feil boks der også. Ja. Det var litt, det var litt meg jo da. Jeg hypet jo opp den du sto appen på. Men du trengte den også. For ja, du, jeg kommer til å trenge den etter hvert. Ja, for nå kan du oppgradere våpen på Bonfires. Det er nice. Ja. Det er nice. Så egentlig så burde du takke meg. Tusen takk. Hva fører var etter snar? Ja. Neida. Du burde ikke egentlig takke meg. Jeg synes det var jævlig ekkelt det, når jeg først fant ut at det var en slange. Ja. For jeg jo gikk forbi den mange ganger, ja. Til etter slutt sto nærme nok en gang, og så... Og han er jo ikke villig til å være med heller, så det... Nei. Oi, shit, det var ikke meg, ja. Men... Det er et merkelig univers. Sånn skapningsmessig. Mhm. Sånn, tenker jeg. Vi hadde ikke sett oss på noen... Oi, shit, ja. Vi hadde ikke sett oss på noen bonfire nå. Nei. Bra. Hørte det. Da kan bruke hjemmebein, vet du. Vi skulle jo ikke kjøpe den ting først. Jo, det skulle vi. Det hadde også vært en sånn der... Ja, ikke sant? Så nei! Men nå må jeg komme tilbake, da. Så jeg husker veien. Allerede feil. Er det det? Ja. Rett frem og inn i båsen. Inn i bassen. Inn i bassekassen. Ja. Ja.
Som disse nymotens hippety-hopperne går rundt med hele tiden. Disse hippety-hopperne. Ja. Den er hersens piggtrådmusikken. Ja. Faver altså. Jeg gir meg over. Skamlig. Det er svært. Svært meget. Ja. Men det kunne kanskje gått ut. Det kunne du. Her var det ikke det. Yes, sir. Ja. Det er svære dragen landet og første gang. Og her er det gamle strakter. Ja, ja. Her kommer Bølgebob og resten av knusegruppa. Bare finne fram kaffen, for her er det gamle trakter. Ja, kommer det enda en, ja. Nice. Double slice. Noen må ringe bakeren, for her er det noen muffins. Han truls, ass. Tulleknut. Hva er Tulleknut, han er? Hva er Tulleknut, ja. Ja. Kommer det ødelig helt, ja. Ja, det var Økseknut og Økseknut. Ja, Økseknut 1. Og nå. Det som er morsomt er at begge heter Økseknut 1. Ja, helt bevisstlig. Bare forvirre mest mulig. Vet du hva faen hos heter for noe? Nei. Økseknut 1. Åh. Vet du hva mamma heter for noe? Nei. Økseknut 1. Åh. Vet du hva som også er gøy? Nei. At det var ikke planlagt. Ja, det var ikke de bare det. Møtte hverandre og så het de det. Ja, helt utrolig. Vet du hva bestefaren heter for noe? Eller? Nei. Bob. Åh. Åh. Slappin' the dog. Slappin' the ass. Yeah, slappin' the ass and piss and pass. Slappin' that ass. Eller en håndjager, som det kalles. Ja, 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 ja. A handhunter? Excuse me, good sir, can I give you a handhunter? A handhunter? Well, you know, since you ask so politely, yes, please. Oh, yeah. Fortsatt heterofil, det var bare en brojob. Tror du det var en som droppet noe baki der? Tror du det? Ja, det var to. Oi, det var to. Target shield. Og en target. Nei, la det snart. Var det noe som vi... Å, faen, da var det en til. Oh. Ja, det var akkurat det jeg følte. Mondays. Jeg synes den hørtes litt mer seksuelt enn så, men jeg er med på den. Bare, åh, kan ikke du klatre litt opp av skuldrene? Ja, please da. Ja, jeg vet ikke om jeg er helt klar for å gjøre det. Hva er det du prøver på nå? Ok. Vet ikke om jeg er into det. Sånn. Kom dere, kom deg ut herfra da! Vet du hva, jeg hater den bossen her, jeg. Ja. Nå vil jeg hate spillet også. Ja, just da. Det som skjer er at de ganger seg opp der, ja. Blokkerer rulleveien din. Så prøv å gå rundt i stedet. Mm. Men pass på treet, for det også er i veien der. Godspeed! Du rekker kanskje en heal der. Du rekker faktisk en heal på starten. Problemet mitt er at jeg får ikke noe progress på han. Nei. Det er det som, det er det som plager meg. Litt mye å styr på. Ja, fordi jeg kommer inn dit, så er det liksom... Ja, jeg har ikke sjans til å liksom gjøre noen ting. Jeg ville prøvd med min mest cheesy strat. Og det er det å bare løpe... Så fort du har tatt bikkene, så løper du opp trappa. Følger med på hvor han er. Ja, men ta bikkene... Det er jo ved han. Han driver og slått med han også. Ja, ta bikkene i trappa først. Ok, ja. Og du har tatt de. For det har du klart et par ganger, ikke sant? Mm. Så bare følg med på han. Når han kommer opp, så hopper du ned. Da hopper han ned. Og når han detter i bakken, så kan du slå han. Ok. Bare whale-løs med en eller annen orangedang. Og så bruker du resten av tiden på å blokke og unngå. Så der hører dere. Dark Souls 1 fantaster. Dark Souls 1 er ikke perfekt det heller. Det er ikke det, altså. Nisser. Det er liksom noen som sverger sin sjel og sine etterfølgere og har offret bestefar og bestemor. For å si at Dark Souls 1 er det beste spillet noen gang laget. Ja. Og at det er top-notch, ikke noe diskusjon. Men siden dag 1 har jeg fortalt om min forakt for Capra Demon, og off. Men du møter på ganske senere utspillere. Prøv å løpe rundt dem. Ja, til høyre liksom. Ja, ja, rundt sånn. Bare ikke for mye til høyre, for der blir du sett ned fast i treet. Ja. Og så opp trappa. Opp trappa. Fokusere på bikkene. Bikkene. Når du tar bikkene. Når du har tatt de, ja. Så bare følg med på hvor han er. Stå der oppe. Blokk hvis du må, hvis han begynner å slå. Bør lokke om på han, eller ikke? Jeg vet ikke om du trenger det. Nei, jeg vet ikke. Jeg skal prøve å la være. Ja, og så... Når han er veldig høyt opp i trappa, så kan du hoppe ned. Da hopper han ned, og da slår du.
Ok. Startopplegg da når den lander. Da ja. Da liksom, åh, ok, opp igjen. Mm. Og da kan du treffe den. Kan du waile litt. Mener jeg husker, det var sånn jeg tok den. Hva er det så toggle? Hva kan jeg toggle her da? Det var en message der. Så, ah, ja, ok. Så det var bare for å lese på den. Lese på messagen. Sånn, ja. Ja, bra. Crushed. Okay. Oi. Det var igjen. Du har blitt treffet en eller to ganger når du gjør det der, men du er jævlig heldig med de der plunsja også, altså. Ja. Ok, nå, hvis du hopper, hvis du dropper den, så kan du ta begge. Åh! Eller ikke, men du tok mye damage. Fyre av den? På ham. Fyre av den? Ja, tok så mye. Okay. To fulle søyler, nesten. Ta hold skjoldet oppe nå. Ja, nei, men det var ikke gærent det. Nei. Ta bikkja. Jeg kunne tatt bikkja, ja. Bra. Bra. Og nå, okay. Hvis du holder deg nærme han, du klarer det. For nå kan du trygt lokke på når du er nede der. Prøv å plunge han igjen nå. Plunge nå. Åh. Det er plunge du ikke. Hvis du kombinerer det med liksom plunge og når han står der, så tar du den. Det er ikke alltid han kommer opp heller. Nå kommer han opp. Stamp en her? Ja. Og så ser man når han detter ned. Nei, han vil ikke. Det er ikke alltid han vil, tydeligvis. Nei, det er den du ikke kan plukke. Bare have the high ground. Stamp. Oi. Ah, kul. Se jo ikke hvor han er. Nei, dette er en litt sånn... Heal for du dette ned. Jeg synes dette personlig er en krolete måte å gjøre på, men... Ja... Hvor er han nå? Det er rett under deg. Ok, da kan du prøve å plunge. Oi. Prøv heller å komme nærme han. Husk at han komboer? Ja, ikke, vent med å slå til deg baken. Ok. Prøv heller å bare holde opp og slå nå. Prøv å komme deg baken liksom, mens du er nede på der. Hvordan er det? Ta det der på der. Du kan hoppe den nå, ja. Og hvis han nå hopper ned... Der! Det gjør han. Der får du tid. Bra, og så trekk deg unna. Ja. Kvæsj. Nice, det var det jeg tenkte på. Skjønner, da er jeg med på denne gang. Da kan vi jo prøve å være litt cheap her. Ja, og hvis han står der nede lenge, så kan du også plunge ned. Forstår han ikke alltid så, kompis. Pent! Veldig bra! Sånn ja, akkurat sånn! Nice! Ikke to slag! Jeg ville holdt meg til bare et slag. Da, rett under, der kan du plunge. Sånn ja, sånn ja. Nydelig. Han kommer opp, tenker jeg. Yes, han kommer fort. Nydelig. Veldig bra. Stålkontroll. Pent. Ja! Fy fader. Husker jeg sa at jeg hadde trua på den her, Rune? Ja, jeg husker det. Husker du det? For hvis ikke Rune skulle ta den. Hvem skulle ta den? Ja! Vi kommer jo ikke videre! Nei. Det her føltes godt også. Jeg håper at jeg har lært noe av dette her. At ikke det blir så hver jævla boss jeg løter da. Nei, jeg kan allerede spoile bittelitt om neste boss. Er at det er en kjempediger arena som du skal klosse på her. Så okay, du kommer ikke til å kjenne på... Det er en rak motsetning ja. Av den kampen her. For dette her var veldig klaustrofobisk altså. Ja, dette er en dritboss. Ja.